I dag det fagdagen i Tynnet, hvor vi har samlet kundene våre til 4 dager her i Trondheim for erfaringsutveksling, kompetanseheving og ikke minst det å treffe hverandre. Velkommen til Tynnet fagdagen, og velkommen til Trondheim. Vi har et skikkelig spennende program i dag. For oss er det veldig viktig å få møte kundene våre fysisk, og ikke bare e-post og på telefon og via chattekanaler. Det at alle våre medarbeidere har en anledning til å komme ned hit til Royal Garden og få treffe kundene og høre på de reelle behovene og reelle ønskene til kundene våre face to face, det er viktig for at vi skal kunne levere gode tjenester også i fremtiden.